Da var det meg. Jeg hopper eller foran du. Ja, var det deg. Har du lyst til å bane meg? Vi kan bane begge to. Bare sko i øpp og du. Har du lyst til å bane meg? Vi kan bane begge to. På TV eller du. Vi kan filme det som skjer. Og vi kan gi det til Ampe. Har du lyst til å bane meg? Jeg har lyst til å bane deg. Ikke bane bane meg. Vi kan bane både du. Men kan tøffe både du. Vi kan bane både du. Og legge det ut på TV 2. Jeg kan lide å bane deg. Har du lyst til å bane meg? Bane deg, bane deg. Du må si bane deg, bane deg da. Har du lyst til å bane meg? Vil du bane meg? På en strand i Kalifornien. Har du lyst til å bruke skje? Du kan bare bane meg. Bane meg en gaffel kniv. Vi har ikke noe i. Du kan trykke bane meg. Jeg kan trykke bane deg. Du kan legge det ut på RedTube. Eller legge det på YouTube. Du og meg og han Jonny. Har du lyst til å bane meg? Vi kan bane begge to. Vi kan bane du og jeg. Jeg kan bane deg så hardt. At det er vondt fordi det er smart. Og han har sendt ned. Men det gjør jo ikke det. Jeg kan lide å bane deg. Jeg kan lide å bane deg.